For å finne en stender som er i veggen, så er ikke det alltid så veldig, veldig lett å gjøre, og det kommer vi selvfølgelig også an på hvor god den som har hatt sparkejobben, for eksempel på den gipsplatten her. Her så ser vi selvfølgelig litt av konturene på grunn av at det ikke ferdig med, dette et hus som under oppføring. Men hovedsaken da at det sparkepersonen, den som har sparklet, har vært flink, så vil du da ikke kunne se stenderen. Og da det selvfølgelig, hvis du skal prøve å finne ut av du skal i utgangspunktet borre inn i veggen for å feste noe eller hva som helst, så det da selvfølgelig, som du helt sikkert kjenner til, at det veldig mange forskjellige varianter av sånne maskiner på markedet. Den ene her for eksempel, den en litt enkel variant. Denne her da selvfølgelig, bare tar du og setter på, og så vil du se om vi kan sette på den riktig, det litt lurt. Så kan vi da dra den her over, og det vil da si fra. Etter hvert, der ja, der sier den fra, og så hvis jeg drar den litt til, så vil da, der ser du, der starter den. Der ser du grønt, og så hvis du går litt fra, der har den stenderen 100%, og så der andre siden. Så det en veldig enkel greie. Dette også finner da selvfølgelig både stål og alt sammen i, bare for å vise modellen. Og den liker ikke at jeg har handen bak, ser du. Sånn det. Men også da stål i betong, stål i teglstein og rett og slett i vanlig vegg. Det denne modellen. Dette en enkel variant som funker utrolig bra. Men hvis du skal da gå litt til verks, gi den til fotografen så kan være holderen. Her har vi da en annen en, og dette jo litt sånn mer finurlig hele greia. Det som med denne her, denne skanner vanvittig mye kult. Dette her kan du gå da i stål, betong, alt mulig. Finne det stål i gulvet. Du kan finne alt fra, skal vi se her, ja, betong universal, fuktig betong, hvor langt, altså dypere liggende stål. Det som med dette at denne maskinen her vil fortelle nøyaktig hvor mange centimeter ned både kabler, varmekabler for eksempel, hvor de plassert i en betong. Det er akkurat denne her vil da kunne gjøre det. Når jeg da kjører denne bortover her sånn, så vil den, hvis du ser hva som skjer her, så har den allerede indikert at her det noe. Ok? Så hvis jeg da begynner der den her såpass fintlig, den vil også fortelle at dybden på dette her da ja, nesten litt 1,5 cm cirka, og det riktig, for det gips som her. Der starter den, og der stopper da stenderen. Her det ligger også tydeligvis en stender til, som litt lenger bort. Og der står også da 6,7 cm til den andre stenderen, så det noe rart inni denne veggen her som egentlig litt kult å få med seg. Som igjen da gjør at det gir deg 100% indikasjon på hva du har i veggen. Det det du, hvis du skal finne noe 100%, så får du med deg en sånn maskin som dette, kjøp en sånn. Hvis ikke, så det selvfølgelig, du kan alltid gjøre den andre tingen. Og det rett og slett å gå banke. Du vil høre det på lyden, at den forandrer lyd. Her du skal skru. Så enkelt det uten sånne maskiner. Men det kan du finne ut av hvordan du egentlig vil ha det. Lykke til!